Takk, president. Jeg har ønsket å sette dette temaet på dagsordenen fordi jeg er urolig for regjeringens vilje til å gjennomføre tiltak som nettopp bedrer sikkerheten. Regjeringen har imidlertid bemerket seg positivt til å innføre obligatorisk båtførerbevis, men det er fortsatt lang vei å gå. La meg komme med et eksempel. Det finnes ingen helhetlig oversikt over personskader i forbindelse med bruk av fritidsbåt, bare over antall omkomne i slike ulykker. Siden år 2000 har 353 personer blitt drept i ulykker med fritidsbåt. De siste årene har vi dessverre sett en stigende trend. Med 24 døde i norsk farvann i 2007, omkom 33 i 2010. Det er rundt 380 000 fritidsbåter over jollestørrelse i Norge. Og det betyr at omtrent én båt per 10. innbygger over 18 år. Det er en båttetthet i verdenstoppen. Sikkerheten for passasjerer og førere av fritidsbåter er derfor en alvorlig utfordring. Men for å sikre og bedre sikkerheten til sjøs, så er det flere konkrete tiltak vi kan iverksette. Noen er kostbare, andre tiltak innskrenker friheten til de sjøfarende. Jeg skal nevne et eksempel som er ingen av delene. I det siste så har vi sett dødsulykker der båter med racingskrog har vært innblandet. Sommeren 2011 var i så måte svært dramatisk. Da omkom 9 mennesker i 2 serier av alvorlige fritidsbåtulykker. Når politiet rutinemessig gjør sine undersøkelser i forbindelse med slike ulykker, vurderer de kun om det foreligger straffbare forhold. Saken henlegges dersom dette ikke er tilfellet. For å kunne drive forebyggende arbeid er det svært viktig å vite den bakenforliggende årsaken til disse ulykkene. Og jeg vil gå så langt som å si at allmennheten har et krav på å få vite årsaken, dersom denne kan la seg avdekke. Er det båttypen som er årsak til ulykken? Er det dårlige seileferdigheter? Er det tekniske mangler? Er det merkingen langs kysten og til sjøs? Statens havarikommisjon for transport passer ypperlig til å frembringe svar på disse spørsmålene. Havarikommisjonen er vår offentlige undersøkelseskommisjon. Formålet er å utrede forhold som antas å ha betydning for forebyggelse av transportulykker. Havarikommisjonen skal ikke ta stilling til sivilrettslig eller strafferettslig skyld og ansvar. Denne kommisjonen startet med luftfart i 1989 og har i løpet av 20 år blitt utvidet til å omfatte jernbane, veitrafikk og sjøfart, men den omfatter altså ikke fritidsbåtulykker. Og det er unektelig ganske merkelig at en yrkesfisker som forulykker i en fritidsbåt blir gjenstand for havarikommisjonens granskning, mens en fiskehandler som gjør det samme, ikke blir undersøkt. I høst behandlet næringskomiteens proposisjon 41 L 2011-2012 om endringer i sjøloven, og vi har merket oss at regjeringen ikke foreslo granskningsplikt ved arbeidsulykker der ingen har mistet livet. Sjømannsorganisasjonene og LO hadde innvendinger mot dette. Når det gjelder sikkerheten for fritidsbåter, var Kongelig Norsk Båtforbund klar på at de ønsket at alvorlige fritidsbåtsforlis skulle komme inn under granskningsplikten. I dokument 15 1925-2010-2011 kommer det imidlertid frem at Nærings- og handelsdepartementet ikke fremmet forslag om slik undersøkelsesplikt, blant annet ut fra ressurshensyn, og at det ikke er et slikt krav i internasjonalt regelverk. Regjeringen vil ikke pålegge havarikommisjonen å undersøke båtulykker fordi dette kostet så mye penger. Vel, president, Høyre har funnet ut hva dette faktisk ville koste, og vi har også fått svar. Og det er interessant lesning, og jeg leser fra svar på spørsmål 408 fra Finanskomiteen og da ved Høyres fraksjon av 18. oktober i fjor. I løpet av de siste 10 årene har det i gjennomsnitt vært mellom 30 og 35 omkomne per år i fritidsbåtulykker fordelt på mellom 25 og 30 ulykker. Dersom havarikommisjonen skulle undersøke disse ulykkene, ville det kreve 6 til 7 nye sjøfartsinspektører og 1 til 2 administrative stillinger. I tillegg så ville det kreve økte kostnader knyttet til praktisk gjennomføring av undersøkelsene. Havarikommisjonen har estimert at de budsjettmessige konsekvensene ved å skulle undersøke disse fritidsbåtulykkene med omkomne ville være 8,2 millioner kroner. Sitat slutt. Dersom forpliktelsene skulle reduseres til å gjelde for ulykker med 2 eller flere omkomne, ville ressursbruken være betydelig mindre, ettersom de fleste ulykker har bare 1 omkommet. I Høyres alternative budsjett så har vi tatt høyde for dette. Vi har lagt
lagt inn en oppstartsbevilgning på 5 millioner kroner, slik at Havarikommisjonen kunne fått anledning til å granske de alvorlige fritidsbåtulykkene som måtte komme i 2012. Regjeringens uvilje til Havarikommisjonen og fritidsbåtulykker synes jeg illustrerer regjeringens satsning på sjøsikkerhet ganske godt. De seiler i fremmed farvann, mens de har satt losen på land og kastet raft over bord. Eksempelet jeg har vist til et målrettet tiltak, som jeg håper statsråden kan trykke til sitt bryst i dag. Jeg klar over at statsråden har satt ned en kommisjon, nytt utvalg, for å vurdere disse spørsmålene. Jeg imidlertid interessert i hvilke tanker statsråden selv har gjort seg om sikkerheten på sjøen, og da særlig for fritidsbåtulykker. Hvilke konkrete tiltak ønsker ministeren å vurdere? Jeg registrerer også at statsråden ikke selv tidligere har hatt tanker om dette viktige emnet, men velger å henvise til arbeidet i regjeringsoppnevnt kommisjon. Jeg synes ikke det bør begrenses til den gode debatten vi skal ha i dag, men jeg vil uansett gå litt mer i dybden på dette temaet. For et annet svært målrettet tiltak for å styrke sikkerheten til sjøs vil være å gi blant annet Redningsselskapet en mer sentral rolle. Alle gode krefter trengs for å kunne trygge kysten vår, og Redningsselskapet har lange tradisjoner i Norge. Dessverre så har også Redningsselskapet hatt trange kår under regjeringen. De søkte om 75 millioner kroner fra regjeringen, men ble avspist med 44 millioner kroner. Så fikk de 10 millioner ekstra etter at de kuttet i midlene for fiskerihavner, altså regjeringen gjorde dette. Det rødgrønne tar fra en del av Kyst-Norge og gir til en annen. Ikke akkurat en vinn-vinn-situasjon. Og i tillegg vil omleggingen av fordelingsnøkkelen for tippemidler gi svært negative utslag for Redningsselskapet. Jeg avventer statsrådens svar og kommer ytterligere tilbake.